bryr seg ikke om politikk. Og de bryr seg I hvert fall ikke om likestilling. Tull. Vi vet at ungdom I dag opptatt av det samfunnet de lever I, og ikke minst av rettferdighet. Vi feirer 100 års stemmerett for kvinner. Vi rister på hodet og ler ha-ha-ha ved tanken på at kvinner ikke skulle kunne stemme. Hvilke svære rettferdighet, demokrati, likestillingsspørsmål det våre barn og barnebarn kommer til å riste og le på hodet? Og hva skal vi gjøre for å sørge for at de ikke gjør det? I forbindelse med stemmerettsjubileet så det lyst ut en stor konkurranse blant ungdom, rappvalg, for å få ungdom til å bruke sin stemmerett, og for å engasjere ungdom. I riktig gamle dager så sa folk ifra ved å reise til kongen. Og de som skal rappe for oss her I dag, de heter Degos, og de har med et brev til kongen. Vær så god. Hei. Hei, hei. God morgen. Buenos días. Yes, vi en gruppe, vi kaller oss El Degos. Mitt navn Kino, hans navn Fela. Ja, vi lagde en sang til rapvalg.no. Og håper dere liker sangen og kan stemme på oss. Ja, sånn som hun Sunniva sa. Før I tida var det noe man var misfornøyd med eller fornøyd med, så var det kongen man forholdt seg til. Det litt vanskelig for oss å forholde seg til kongen nå for tida. Det ikke som om vi kan bare gå og banke på. Så I forbindelse med rapvalg og albumet vårt som kommer ut, så valgte vi å lage en låt som på en måte politisk, men den ikke til politikerne, den til kongen. Så jeg håper dere liker den. Den heter Brev til kongen. Og det går. Yes. Jo. Og etterpå kan dere gå inn på rapball.no, finne Degos, og gi oss deres stemme hvis dere liker låta. Og det går sånn her. Ja. Kjære kong Harald, jeg sender deg et brev. Med all respekt, håper brevet mitt blir lest. Skriver ned tanker og ordene på vegne av meg og ungdommer som alene. Uten far, uten mor, uten retning eller norsk pass. Gi dem et kompass, for alle har en dronning og min mor. Da hjertelig velkommen til middag til der jeg bor. Men det realistisk at du hadde ringt på? Vi personer du vil unngå å få hils på? Kanskje ærlig, men jeg finner ikke særlig sympati fra ditt slott. Alt for mange sjeler jeg kjente har gitt opp, og alt for mange løfter som blir gitt går opp I røyk. Begynner å bli drøyt, føler bare for å rømme. Jeg trives samtidig godt I deres herredømme. Unnskyld kong Harald, mitt brev har ikke noen konklusjon. Den beskriver kun en situasjon. Jeg tror ikke politikk gaten noe tryggere. Så musikk må bli sverdet til innbyggerne. For mye grådighet til tankegangen styggere. Med veldig hilsen Oslo innbyggerne. Jeg trodde du kunne gjøre hvor vil du tryggere. Med veldig hilsen Oslo innbyggerne. Se meg rundt og få vipper fra sorgen. Så jeg skriver mitt brev ned til kongen. Kom med folk må vi reise opp. Og hvis du savner en person, ta en lighter opp. Brutte løfter, skader om sorgen. Så jeg skriver mitt brev ned til kongen. Ditt folk viktig har jeg misforstått. Det kom til død, vi går og flagget heist tatt opp. Se meg rundt og jeg leter etter orden. Så jeg skriver mitt brev ned til kongen. Du skulle ha sett hva ungdom gjør nå for tiden. For å bli som deg, konger I byen. Brutte løfter, skader om sorgen. Så jeg skriver mitt brev ned til kongen.
Si meg du har 173 rom. Kong Harald, Hva med du åpner døra for noen? Deres Majestet. Her ute er det komplisert. Jeg vet ikke for deg, men det virker som det er fett. Våkne og bli tjent. Frokost er servert. Huset renovert. Det skulle ha bare Sett. hvor mange som må til for at du skal få det som du vil. Lever chill. Privat sjåfør og sikkert Skuddsikker bil. Hvis du får nok av byen, kan du seile Når du vil. Hvis jeg vil flytte Chile, Må jeg jobbe et år til. Jeg mener ikke bare å klage, men de fleste jeg har spurt Bro, tidene er harde. Vi bor i verdens beste land hvor alle skal klare seg. Men folk sover på gata bare kvartalet fra deg. Så dette er bare tro fra de folk Gjennom meg. Så du kan komme og se Hindring i vår vei. For du er velkommen når som helst når du har lyst. Men ikke bli sjokk av I 16 stikker piss. Utenfor klokka ser jeg ting som er Drøye. Barn spiller Fotball. narkisetter. Sprøyte. De eldre bærer på en digital vett. Samme som politikk det handler om. Sigrid Undset. Ikke misforstå våre foreldre er takknemlige for at deres barn slapp de blodtørste hendene. Kutt ifra Diktatur. meninger, Satt i bur. skutt ned, Inntil en mur. slipsfolk, Snigelurt. verdensledere tok liv i natt. Virker som om de har glemt folk. Fremfor alt jeg mener. Ikke at du skal redde verden og alt det, for det er mye mer enn din stilling kan. Makte. Så Andre, så kanskje det er på tide å ta slottet. Kong Harald, det virker som ditt hjerte er god. MBH fra en sønn av Oslo. Se meg rundt og få vibber fra sorgen. Så jeg skriver mitt brev ned til kongen. Som et folk må vi reise opp. Og hvis det savner en person, tar en leiter opp. Brutte løfter, skader om sorgen. Så jeg sender ned mitt brev rett til kongen. Ditt folk er viktig, har jeg misforstått. Det kompis dør i går og flagget heist halvt opp. Ja, se meg rundt og jeg leter etter orden. For jeg skriver mitt brev rett til kongen. Du skulle ha sett hva ungdom gjør nå for tiden. For å bli som deg, konger i byen. Brutte løfter, skader om sorgen. Så jeg skriver mitt brev rett til kongen. Si meg du har 173 rom. Kong Harald, hva man du åpner døra for nord? Det var vår låt.